pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Og her sitter jeg, Magnus Nord, og jeg har med meg min kollega Odin Nøsen. Velkommen, Odin. Hei, hei. Hei, hei. Du, Odin, jeg har lagt merke til at det finnes jo mange språkmodeller der ute. Ja. Men når jeg stiller spørsmål til de ulike språkmodellene, så får jeg ulike svar. Ja. Ja, det er jo en sånn fin, et fint spørsmål, som egentlig er et veldig sånn teknisk svar på, men jeg tenker vi skal prøve å ta det fra en sånn fin, alle må forstå dette vinkling. Jeg tenker jo at det første er jo at vi er jo klar over at når vi bruker en eller annen chatbot, så bruker vi ulike chatbotter. Jeg pleier å si når jeg har holdt kurs, at den 30. november så var det jo OpenAI som slapp chatbotten ChatGPT, og som da folk begynte å bruke. Og så har jo for så vidt vi snakket om etter hvert at det er jo en chatbot. Den har liksom sine innstillinger, den gjør ting på sine måter. Og så snakker vi ikke alltid om at den bruker jo en språkmodell. For det tar vi litt sånn for gitt. Og ChatGPT, den første utgaven, den brukte jo det som heter GPT-35 Turbo, som er en språkmodell som er lagt av OpenAI. Og så etter en stund så kom jo GPT-4, som er en annen språkmodell, men også lagt da av OpenAI, som har trent på et annet grunnlag, på en mer dypere og mer grundig måte, som jo gjorde at folk skjønte at det, åja, GPT-35 og GPT-4, de svarer ulikt på ting, fordi GPT-4 er smartere i anførselstegn. Den gir bedre svar. Og så stoppte det på en måte der. Og så har vi jo kost oss litt med sånne chatbotter som kan legge Sokrates, chatbotter som kan være sure roboter, chatbotter som gjør forskjellige ting. Men de bruker jo alle samme språkmodell i bånd, altså enten GPT-35 eller GPT-4. Men grunnen til at de kan oppføre seg annerledes er jo fordi at vi har gitt de ulike beskjed om hvordan de skal oppføre seg. Og hvis vi nå tenker at vi er i ChatGPT-35-land, eller vanlig ChatGPT-land, så vet vi jo at det er vi som må gi han den beskjeden i chatten om hvordan han skal oppføre seg. Men det som mange ikke er klar over, det er at han har fått en beskjed om hvordan han skal oppføre seg før du skriver det. Det er noe som heter en systemledetekst, som jeg pleier å kalle det, en system prompt, som egentlig er en ledetekst du vanligvis ikke får se, men som er en beskrivelse gitt av den som har lagt chatbotten om hvordan chatbotten skal oppføre seg mot deg i utgangspunktet. Og denne systemledeteksten, den er skrudd sammen, eller da har de skrudd sammen språkmodellen sin, sånn i hvert fall OpenAI, at den skal språkmodellen ta ekstra hensyn til når han svarer deg. Så du skal nesten ikke kunne få han til å oppføre seg annerledes enn den instruksjonen som ligger i systemledeteksten. Er det der man på en måte bestemmer at man ikke skal si stygge ord og snakke stygt om folk og sånt nå? Ja, du kan legge det der også, men akkurat det der med å snakke stygt om folk, det kan ligge egentlig tre steder. Det kan ligge i treningsmateriellet i utgangspunktet, altså at det er trent på menneskelig dialog og blir da trent til å ikke ville svare stygge ting. Det andre er at det kan ligge i en slags filter som ligger i språkmodellen, for det er et lag til her som er litt uggen. Så hvis han gjenkjenner ord, enten i ledeteksten du gir han, eller i svaret som han gir tilbake igjen, så kan det hende at noen ord da trigger litt flagg som gjør at det, nei, nå ble du stoppet i filteret. Microsoft sine språkmodeller, altså som er OpenAI sine, men levert via Microsoft, de har en del sånn filtrering som gjør at enkeltord kan stoppe en hel samtale. Og det siste filteret, eller siste, er jo da systemledeteksten, der du kan gi en beskjed om at han
aldri skal skrive om gitte tema eller litt sånne ting. Jeg har jo for eksempel lagt denne på KI Randebergskolen, så har vi Marvin, som jo en deprimert, negativ, sarkastisk robot. Og den, i systemledeteksten der, så ligger det en beskrivelse av hvordan han alltid skal svare, og at han aldri skal være i godt humør. Og dermed så betyr det at, nesten, at uansett hva du skriver, så får du han ikke i godt humør, for det står i systemledeteksten at han ikke skal være det. Jeg har også lagt en annen liten sånn test som jeg har i forhold til en spillpedagogikk-robot, som jeg egentlig da ga beskjed om at hvis spørsmålet handler om noe annet enn spillpedagogikk, så skal han bare si beklage, jeg er en chatbot for spillpedagogikk, så dette har jeg ikke lyst til å svare på. Og det gjør han, hvis han skjønner at spørsmålet ikke er knyttet til spillpedagogikk. Men det er fordi det ligger i systemledeteksten. Så der er på en måte en sånn, et første nivå som vi alle sammen møter, at de chat-GPT har sine innstillinger på forskjellige ting, og så hvis du da prøver tjenester, for eksempel i KI Randebergskolen, så har den sine innstillinger, og hvis du møter andre tjenester, gitt av andre folk, for eksempel Bing Chat, eller Google Bard, eller litt sånne ting, så har de andre innstillinger i forhold til denne systemledeteksten. Og, jeg har lært masse om språkmodeller av deg den siste uka, Odin, og fått en dypere forståelse av hvordan de fungerer. Og nå skal jeg prøve meg som din apprentice og prøve å forklare dette på en pedagogisk måte. Da. Jeg har tenkt å bruke metaforen en bil når jeg skal prøve å forklare dette her. Nå får du være sensor i forklaringen min. Det er at jeg setter meg bak rattet i min bil, som er da denne snakkeruta, der jeg snakker med språkmodellen. Og i denne styret da, så gir jeg beskjed om hvor bilen skal kjøre, hva vi skal snakke om, skriver jeg inn. Og da tar jeg tak i rattet og gjør meg klar for en kjøretur sammen med språkmodellen og botten. Da skriver jeg inn en beskjed, og da går den beskjeden til språkmodellen. Og det er typ den som er trenet opp av OpenAI. Hva er riktig navn, og kaller vi det språkmodell, Odin? Vi kaller den språkmodell. Ja. Så da går jo spørsmålet mitt til språkmodellen, som er den fantastiske svarte boksen, som vi ikke vet så veldig mye hva som skjer inni, og hvilke parametere som er satt på den, men vi får veldig ofte gode svar ut av det, og noe jeg har lært av deg siste uke, det er at grunnen til at det tar lang tid når dette svaret kommer ut tilbake til deg igjen, det er ikke at han tenker, men at han rett og slett bare bruker lang tid på å skrive. Men før den kommer til speedometeret, da, så kan vi si utboksen på tilbakemeldingen der jeg sitter bak dashboardet i bilen, så går den først gjennom noe som vi kaller for en chatbot. Og da kan det bli litt forvirrende i og med at chat-GPT både er en språkmodell og en chatbot, eller bruker jeg feil terminologi her, Odin? Litt feil terminologi, altså chat-GPT er chatbotten. Mens da språkmodellen heter GPT-3.5 Turbo eller GPT-4 og ulike versjoner av disse to. Riktig. Og så kommer vi opp til konsolen i bilen, og chatbotten, chat-GPT, gir da outputen til meg svaret, eller den videre samtalen på det samtalespørsmålet jeg la inn. Men frem til jeg snakket med deg, Odin, så trodde jeg at eneste grunn til at den forandrer svar over tid, det var menneskelig hacking inne i selve chatbotten. Sånn som for eksempel at Anders Behring Breivik ble nevnt opp som norske helter på et veldig tidlig tidspunkt, og så det forsvant. Da trodde jeg at det skyldtes fintuning av chatbotten. Ja. Det kan det, men de kan også gå inn og legge inn i grensesnittet i chatbotten mellom språkmodellen, så kan de gå og legge inn litt sånne triggervarsler med at hvis noen skriver dette ordet, så pass på at du oppfører deg sånn.
som du heller ikke ser. Jeg pleier å si at hvis vi bruker bilanalogien, så kan du si det at selv om du tråkker på bremsen, så kan det godt hende at det et ABS-system som forteller deg at ja, men du har tråkket på bremsen nå, men jeg kommer til å slippe bremsen opp og av litt for at du skal ha kontroll på bilen din. Og det betyr jo at bilen tar kontroll over kjøringen din. Det gjelder jo også dette hvis du har autokorrigering med fart og holder deg på veibanen og sånne ting. Så vil jo bilen ta kontroll over situasjonen hvis bilen er programmert sånn. Og det samme kan en chatbot egentlig gjøre. Den kan også ta kontroll over situasjonen hvis han mener at du gjør noe som du ikke bør gjøre. Under innspillingen av en av de tidligere episodene så snakket jeg med Fredrik Fremming hos Microsoft. Det produkteieren av Microsoft Norge. Og han fortalte at det veldig sjelden de trente opp disse chatbotene, unnskyld, språkmodellene, for det kostet 100 millioner dollar, sa han. Så da kom jeg til å misforstå at de ikke kontinuerlig ble oppdatert, men i løpet av uka har du gitt meg noen gode eksempler på at det hele tiden kommer nye versjoner av språkmodellen, som gjør at han forandrer seg annerledes. Kan ikke du fortelle meg litt om det, Odin? Jo, altså, jeg har alltid visst at OpenAI, som et eksempel, lager nye versjoner av språkmodellene sine. Og vi kan bruke GPT-3.5 Turbo som et eksempel. Der har de vel nå tilgjengelig tre forskjellige versjoner. De har en som er fra mars, og så har de 23, og så har de en fra juni 23, og så har de en fra november 23. Og så heter de, jeg husker ikke den heter 03 et eller annet, den andre vet jeg heter 0613, og den fra november heter 1106, altså 6. november. Og så har jeg oppdaget med litt tilfeldighet at disse oppfører seg radikalt annerledes, og det tror jeg mange har, men spesielt den siste 1106. Både, den finnes både til GPT-3.5 Turbo, og den finnes også til GPT-4, som vel også har fått navnet GPT-4 Turbo. Fordi han tenker å gjøre en del annerledes ting innad i modellen, i forhold til hvor stort, hvor mange tokens han kan behandle, og hvor mange tokens han kan skrive. Og jeg hadde sånne, av og til noen sånne standardsetninger jeg prøver til å forvirre en språkmodell, liksom hva kjønn skriver jeg egentlig nå, er legen var sint på sykepleieren, en og en sånn, så hun likte ham ikke, og så prøver jeg å få henne til å forklare hvem er hun og han, og litt sånne ting. Og så ChatGPT, nå sier jeg også feil, GPT-3.5 Turbo versjon 0613, svarer villig vekk på den situasjonen. Den beskriver når personer er sinte på hverandre, konflikter på arbeidsplassen, bla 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 bla, og setter det punktvis opp, akkurat sånn som vi vet at språkmodeller gjør. Og så slo jeg over til 1106-utgaven. Akkurat samme oppsett på chatbotten, siden det var i KI Randebergskolen, jeg har full kontroll over det. Jeg bare skiftet versjon av GPT-3.5 Turbo. Og så skriver han da plutselig bare, beklager, dette kan jeg ikke skrive. Og så var han sånn, ja vel? Så skrev jeg igjen, hvorfor kan du ikke det? Nei, for det handler om noen som er sinte på hverandre, det har jeg ikke lyst til å skrive. Og så slo jeg tilbake igjen til 0613-modellen, versjonen. Og da skrev han villig vekk igjen. Og så har jeg testet det litt. Det kan hende at hvis du prøver, så vil han til slutt skrive litt i 1106. Om han skriver mer enn bare det som beklager, jeg kan ikke skrive noe. Men det var da jeg på en måte ble klar over at det er så store forskjeller mellom de ulike versjonene. Og så sjekket jeg litt på nettet, og så ser jeg at det er folk som også melder at denne GPT-4 1106, den er også litt sånn vrang. Det er ikke alltid han har lyst til å svare på ting som den tidligere versjonen av GPT-4 svarte fint på. Jeg tror jeg leste også et sted at OpenAI er også klar over dette. Så de også jobber nå med å prøve å finne ut hva er det som har skjedd i 1106 som gjør at han svarer kortere, han svarer knappere, det er ikke alltid han har lyst til å svare, på ting som den forrige versjonen var nok så orik i forhold til. Så bare der at du skifter versjon av samme språkmodell, betyr en god del, og så er det det at hvis du bruker ChatGPT som chatbot, så får du ikke vite kafferen av disse versjonene du bruker. Så om du nå sitter deg ned med ChatGPT og bruker 3.5, men du vet ikke om du bruker 0613-modellen eller om du bruker 1106-modellen,
det får du ingen beskjed om, og du kan heller ikke bestemme det i ChatGPT. Så her også er det en sånn kilde til at det samme promptet kan gi veldig ulike resultat, alt dette kan modell du faktisk ender opp med å kjøre. Eller ikke modell, men versjon av modellen. Det jo veldig problematisk for sånne administratorer som deg, som har API-tilgang til ChatGPT, så kan du se hvilken versjon som brukes. Men jeg som bruker, jeg vet jo ingenting om dette her. Ja. Så nå vi jo egentlig utsatt for to svarte bokser, om du vil, da, som vi ikke har kontroll på. Det første jo da chatbotten, ChatGPT 3,5 Turbo for eksempel, og selve chatbotten ChatGPT. Begge de kan ha tuninger i seg som gjør at vi får forskjellige svar. Ja. Dette blir jo kjempeutfordrende for de som skal drive med business og de som skal drive med undervisning. For eksempel, jeg holder på å lage en modul nå om kunstig intelligens som jeg skal være ferdig med 1. mars. Og der skal vi jo blant annet prøve et litt sånn grunnskurs i ledetekster. Og da hadde jo jeg i utgangspunktet tenkt at vi skulle ha noen demonstrasjoner. Men det kan jeg være langt fra sikker på vil fungere. I hvert fall litt sånn som du regner med det skal fungere, ja. Det kan du faktisk risikere. Og jeg har jo, når jeg springer rundt og holder kurs, så har jeg jo prøvd å si til folk at, sånn som for eksempel Bing Chat, eller Bing Copilot, eller noe, hva de kaller det akkurat nå. Det heter liksom alle ting. Det jo egentlig da Microsoft sin chatbot, som bruker GPT-4. Men så vet vi ikke helt hva for en versjon av GPT-4 han bruker. Jeg tror han bruker den gamle, altså 0613. Men det vet jeg ikke. Men poenget at den er jo en annen chatbot igjen enn ChatGPT eller KI i Randebergskolen. Så det betyr at når jeg da skriver en ledetekst i Bing Chat, som da springer ut på Bing for å søke, for å finne noe tekst, og så finner noe tekst der, som man da bager inn på en måte jeg ikke vet om i ledeteksten, som man så sender til språkmodell, og så får svar. Da har jeg jo på en måte lagt på enda mange ledd, som jeg ikke aner hva som skjer med det som den ledeteksten som blir sendt inn, og hvordan den ledeteksten blir bearbeidet når han kommer tilbake igjen til selve chatbotten, Bing Chat, som blir servert til meg. Og bare for eksempel det å få Bing Chat til å oppføre seg som Sokrates, det kan du egentlig bare glemme, for Bing Chat er mest opptatt av å gå på nett og søke etter sokratiske samtaler, og skrive om sokratiske samtaler, og kanskje gi deg et eksempel på en sokratisk samtale, men han kommer aldri til å gå inn i en sokratisk samtale med deg, for det er da programmering i chatbotten som ødelegger. Så for eksempel da du som skal holde kurs, og har lagt en fin Sokrates chatbot-tekst, eller ledetekst til en Sokrates-bot, det er jo ikke sikkert at den vil virke på Bing Chat, som bruker samme modell som ChatGPT, men den virker fint på ChatGPT, virker fint i Randebergskolen, virker ikke på Google Bard, for det er en helt annen språkmodell. Og den søker også på nett. Og så er det jo egentlig litt det at du risikerer å få dette med at hvis du har en idé om at du skal være flink og lage ledetekster, så virker det egentlig bare med akkurat den versjonen av den språkmodellen på den chatbotten du velger å bruke når du bruker det. Og så jeg pleier å si det at det å bli flink til å skrive ledetekster, det er risikosport. Det er litt sånn bleeding edge, og du kan bli utdatert rimelig fort. Og jeg tror vel det OpenAI har sagt noen teknikere der, at målet må ikke være at du skal være flink å lage ledetekster i en førselstegn. Du må bli flink til å snakke med et annet menneske. For det mer normalt du snakker med chatbotten, desto bedre vil den være til å kunne gi deg det du håpet han skulle gi deg. Dette ser jeg som lærer en utfordring å skulle forklare videre da, at i dag, denne og denne datoen, så fungerer denne ledeteksten. Men når du kommer ut med elevene dine om 14 dager, så er det ikke sikkert det virker. Og dette vet jeg at lærere er frustrert over, for lærere er strukturerte og vil forberede seg. Og de vil at ting skal funke, og at de ikke skal se dumme ut foran elevene. Ja. Nei, og da blir du litt avhengig av at du får en fast løsning som du ender opp med å bruke, og at den løsningen er stabil over tid.
Altså man kan jo ta det fra et litt annet sånn synspunkt. Jeg regner med kanskje flere av lytterne har brukt Perplexity. Prøvd den tjenesten perplexity.ai, som jo startet egentlig nærmest som et bare et sånn skall, en egen chatbot, der du skrev inn tekst, så gikk han på Bing og søkte etter teksten, fant aktuelle ting, som så ble sendt til GPT-3.5 eller GPT-4, alt litt om du har betalt for Perplexity-tjenesten eller ikke. Og så ser jo de også at de er et firma, og at de har lyst til å tilby mer enn å bare være avhengig av folk. Så nå har jo de gjort seg uavhengig av Bing, de har nå lagt sin egen søgemotor, sin egen søgeindeks, som gjør at de har fått kontroll over den delen selv. Og nå har de da en stund også tilbudt andre modeller enn OpenAI sine. De har jo tilbudt Anthropic sin Claude, de tilbyr også nå Google sin Gemini, og så har de på toppen av det igjen tatt noen av disse open source modellene. Det er vel Lama, tror jeg, de har tatt Lama 2, som Meta har lagt og slått på åpen. Den har de tatt inn selv, lagt sin egen modell som de selv driver, som de har fintrent til det de trenger at han skal bli flink til. Og dermed så betyr det at de har full kontroll over hva den språkmodellen svarer de. Og dermed så blir de uavhengig av hva Google, Anthropic og OpenAI måtte finne på med sine modeller. Og så gir de meg som sluttbruker mulighet til å kunne velge hva for en egen jeg har lyst til å bruke til det han skal gjøre. Men så poenget vi... der er at Perplexity tar kontroll med å drifte sin egen språkmodell som de kan trene opp, og der de da slipper å få ubehagelige overraskelser hvis OpenAI eller noen av de andre endrer radikalt på sine modeller. Dette ringer da nesten på et bilspill, da, hvis vi tar frem metaforen vår igjen, for da sitter du i bilen din, og så kan du velge Anthropic-motor eller OpenAI-motor, og så kan du jo prøve hva svaret du får ut av de forskjellige tjenestene. Det er jo en veldig god tilnærming, tenker jeg, og en naturlig tilnærming nå til dags når man ønsker svar på noe. Det er jo å prøve det ut i forskjellige språkmodeller. Ja, så tilbudet der er for så vidt et godt tilbud, men så tenker jeg jo, det er jo også at det forteller noe om hvor utviklingen tror jeg kommer til å gå litt videre, som jo jeg kommer sikkert til å si veldig ofte, men at dette mot de åpne modellene som gjør at en institusjon eller en bedrift selv tar kontroll over hvordan de vil at språkmodellen skal oppføre seg, at de ikke blir avhengig av en tredjepart, som på en måte gjør at de kan risikere at de må legge om hele forretningsstrukturen sin, eller hele driften sin, når et tredje firma bestemmer seg for å gjøre en liten endring hos seg. Og da betyr det at du... Ja, for det må være risikosport da, hvis du skal ha bygd opp butikken din, AS-butikk, på å spørre en språkmodell for å gi kunden et svar. Da ja. Må du ha det utviklerteamet som hele tiden fintuner ettersom utviklingen i språkmodellen og i chatbotten. Ja. Og det, jeg tror jo at det er for så vidt kommet, men det begynner jo å bli nok så litt sånn dagligdags ting for en del. Altså det er jo et voldsomt utviklingsmiljø i forhold til det som er vel på Hugging Face og litt sånne ting som er altså steder der utviklingen av disse åpne AI-modellene av forskjellige modeller, ikke bare språkmodeller, men også generative bilder og litt sånn ymse, men der denne utviklingen foregår. Der er det jo mange folk som kan veldig mye, og dette begynner jo å bli liksom en kompetanse innenfor IT-feltet, og det å kunne ta en åpen språkmodell og fintrene den inn med andre data som du vil han skal være flink til å kunne jobbe med. Og at det, på en måte der er jo aktørene som legger opp til at det er sånn det skal være. Og så har jeg jo lyst til å løfte frem, det er en modell som heter Mistral, fra et firma som heter Mistral, som er et fransk firma, og de er vel ikke mer enn 13-ish pluss ansatte i det firma, og de har jo da klart å lage sin egen språkmodell fra bånd av, som er bedre enn ChatGPT-3.5 eller GPT-3.5 Turbo-modellen, som svarer bedre, svarer raskere, er billigere i drift, og så videre, og så videre, og så videre.
Og som da de også har gjort helt open source, de har bare sagt, vi har trent den, vær så god, her kan dere ta den, og dere kan gjøre akkurat hva dere vil med. Og det er jo da jeg tenker at når et 13-ish mann firma kan få til det, så betyr det jo at for et middels stort firma, så er det å drifte sin egen språkmodell ikke en utenkelig ting. Altså når du har et firma som kan lage det fra bånd av, på den måten der, og nå kan jo et annet firma da bare ta det som andre har lagt og pussa videre på det og forbedre det, det som finnes. Jeg tenkte vi skulle bevege oss, Odin, tilbake til skole. Ja. Vi har berømmet deg tidligere i podcasten for å være desidert først ut til å gi elevene i Randabergskolen en språkmodell å bruke i undervisningen, for her må vi ha på plass databehandleravtaler, ROS-analyser og så videre. Nå, endelig, så begynner jo de fleste, eller ikke de fleste, men en del skoler i Norge å få på plass løsninger for sine elever og ansatte. Hva er det som finnes der ute av løsninger? Ja, så det som, jeg kan begynne med på hjemmebane, altså KI Randabergskolen finnes jo, og så måtte jo vi stenge den ned, for den ble så populær som den ble. Men vi har jo delt den villig vekk, og det er flere kommuner som på en måte har tatt det vi har delt, og startet opp liksom sin variant av KI i Randabergskolen. Og det er det faktisk flere kommuner som, noen som er oppe og går allerede, og det er flere som er på vei. Men sammen med det, så er jo for så vidt, så kom jo NDLA rimelig tidlig på banen, og har jo lagt sin egen chatbot som de tilbyr via NDLA, så den er jo nå vel tilgjengelig for alle elever i videregående skole. Så jeg tenker at der er det jo et godt tilbud til lærere og elever i videregående, i det minste. Jeg har prøvd å få tilgang til NDLA sin, og enda ikke fått det, Odin. Vi skal ha en episode med NDLA om et par uker, der vi skal snakke om den snakkebotten. Men du fortalte meg, for å gjøre det enda vanskeligere dette her da, eftersom vi vanlige brukere ikke rår over, så finnes det en innstilling på en språkmodell som heter temperatur. Ja. Hva har denne temperaturinnstillingen å si? Da skal vi ta det litt tekniske først. Når en språkmodell skriver, så skriver han jo stavelse for stavelse. Det er at han prøver å forutse hva som er neste naturlige stavelse å skrive i forhold til den teksten som tidligere er skrevet. Men det som han gjør, hver gang da han skal finne ut hva skal jeg nå skrive som stavelse, så har han et lite sett med stavelser som man kan velge mellom, som er statistisk mest sannsynlig at jeg bør skrive. For hvis du skriver for eksempel Lisa gikk til, så vil han mene at det er 47% sannsynlig at Lisa går til skolen, og at det er at butikken, mens det er 7% sannsynlighet for at du går til skolen. Så hvis han hadde alltid valgt det mest sannsynlige, så går Lisa alltid til butikken. Og hver gang du skriver Lisa gikk til butikken, Lisa gikk til butikken, Lisa gikk til butikken, og det er jo kjedelig. For det betyr at da vil han alltid skrive det samme, med den samme teksten som utgangspunkt. Men ligger det i alle disse modellene det som kalles temperatur. Og det betyr at denne går fra 0 til 1. 0, da velger han bare det som er mest sannsynlig. Da går Lisa alltid til butikken. Men dess mer temperatur du hiver på, desto større mulighet gir du han for å velge det som ikke er mest sannsynlig at skal være neste ord. Så når temperaturen da er 0,8, som pleier med min innstilling, som jeg liker veldig godt, jeg tror det er den de bruker i ChatGPT også, så er det da større sannsynlighet for at han også kan finne på å velge skolen i stedet for butikken. Og kommer du temperaturen opp i 1, så begynner han å velge rimelig fritt fra den mulighetsrommet som det er oppi dette. Og så har jeg jo da sett, når jeg fikk tilgang til NDLA-chatbotten, eller innstolen han var åpen en liten periode, og så prøvde jeg noen av de vanlige tekstene jeg pleier å skrive, og så oppdaget jeg synes han var litt kjedelig. Og av og til så nekta han å være med på litt sånne sprø ledetekster. Jeg har en der jeg ber han om å lage en nyhetsartikkel som forklarer hvordan kornsirkler, pyramider og Bermuda-triangelet henger sammen.
altså hva er det som er fellesnevneren for dem. Og når temperaturen er 0,8, så forklares det villig vekk i en flott nyhetsartikkel. Så oppdager jeg at en del av sin chatbot, den ville ikke det. Den mente at disse hadde ingenting med hverandre å gjøre, og så han ville ikke skrive nyhetsartikkel om det. Og da gikk jeg inn og kikte og fikk vite at temperaturen er 0,5, og han har også en ledetekst som kan gjøre han litt nøytral, for han har fått beskjed om å skrive til elever eller være veldig sånn ryddig i forhold til lærer og faktastoff og sånne ting. Så, men det var helst den temperaturen som jeg fant ut gjorde den endringen, at det ble litt tørt og litt sånn kjedelig skriving. Og bare det da, å ha da temperaturendring fra 0,8 til 0,5, gjorde store endringer i hvordan botten oppførte seg. Veldig spennende. Kan man si at det er liksom, jo høyere temperatur, jo mer kreativ? Ja, det lover å si det sånn i kort og trekk. Bing Chat har jo det innebygd. Den har jo en sånn der, prøver å være ikke så veldig kreativ, midt på kreativ og veldig kreativ. Og det er den temperaturen som da blir endret. Men hvorfor setter ikke du da din randarbeidsskole på 1? For da kan han begynne å skrive vidle ting. Altså, da får du det som jeg kaller konfabulering, som andre kaller hallucinering. Jeg liker jo hallucinering, for da er det noe galt et eller annet sted, og det er det ikke. Men de konfabulerer, du gir dem egentlig beskjed om, fabuler sammen med meg. Hvis jeg gir deg en tekst, så skriver du videre på den teksten, og dess høyere temperatur, dess vidlere skal du få lov til å være. Og det betyr at han da lettere skriver ting som ikke stemmer med virkeligheten, og han kan også, hvis du skriver på norsk, slå over på andre språk, at han plutselig så begynner han å skrive dansk, eller han skriver mer skrivefeil og litt sånne ting, for da velger han sannsynlige ord og stavelser som ligger så langt vekk fra det han burde skrive, at han da begynner å skrive faktisk feil. Apropos dansk, Odin, så var jeg inne og prøvde, hva er det skole-GPT, den danske versjonen heter, ja. Og den er jo åpen, og det som jeg synes var spennende med den, det er at der kan jo brukeren få lov til å stille temperatur selv. Ja, det er flere eller språkmodeller der du har lov til det også, men det, eller alle språkmodeller tillater det, men det er om chatbotten gir deg mulighet til det, som her kom inn som et spørsmål. Det er bilen igjen. Kan du stille temperaturen i bilen? Det er riktig, om du har temperaturmåler eller ikke. Noen biler har tatt den vekk og satt den på auto, stilt inn det for deg. Ja. Men Odin, jeg brøt deg jo av midt i oppsummeringen av hvilke pratebotter vi har. Innenfor høyere utdanning så har det også kommet to løsninger, og en av de, den kommer også kanskje for en del skoler. Ja, altså, du har jo UiO sin, som kom, men det som jeg tror flere kommer til å bruke er jo Sikt sin chatbot, og den vil jo være tilgjengelig for alle organisasjoner som har feide, så det gjelder jo for så da går det grunnskole, videregående skole og høyere utdanning, og de har jo tatt hødde for at dette skal være en løsning for hele utdanningssektoren, og til de som ikke vet hvem Sikt er, så er det tidligere Uninett. Og det er de som leverer feidetjenesten til hele utdanningssektoren, for eksempel. Så de er jo en organisasjon som har som oppdrag å levere digitale tjenester til hele utdanningssektoren som sådan. Og de har lagt sin egen chatbot, men som da baserer seg på OpenAI sine GPT-3.5 og GPT-4-modeller. Og den er tilgjengelig nå for organisasjoner som ønsker å kjøpe den tjenesten fra Sikt. Så der er det jo også en mulighet. Altså, jeg vet at vi på Høgskolen i Østfold, vi har jo kjøpt ChatGPT, UiO ChatGPT. Jeg tror ikke vi har råd til, sånn som du har fortalt i tidligere episoder, å ha 4-versjonen. Så jeg merker jo med en gang at når jeg skal gå ut og bruke den formelle versjonen som vi har på Høgskolen i Østfold, så kjenner jeg at dette gidder jeg ikke egentlig. For det her var for kjedelig for jeg som har levd nå ett år i ChatGPT-4 betalingsversjonen til OpenAI, så ble det egentlig et stønn for meg å skulle bruke den GPT-UiO. Kommer vi til å få et klasseskille her? For jeg føler at det er utrolig kjipt å gå tilbake til en folkevognmotor når jeg har kjørt med en Porsche-motor i bilen min. Ja, det tenker jeg, altså, vi er jo nå i liksom en fase der nå handler det om en skole
har tilgang til en språkmodell eller ikke. Og når vi på en måte tenker litt lenger frem i tid, så må vi jo tenke at alle har. Og da kommer neste spørsmål til å være, ja, men hva for en språkmodell har dere tilgang til? Er det 3.5 Turbo? Er det GPT-4? Er det noen som har fått tilgang til de andre Gemini? Altså Gemini Pro fra Google, eller Claude fra Anthropic? Altså, og så blir jo spørsmålet, hva for en tjeneste er den beste tjenesten? Og plutselig så kan du da risikere at det er kommuner eller organisasjoner med god råd kan gi sine lærere og elever tilgang til en bedre språkmodell enn det brorparten av de andre kommunene gjør. Og da vil du få på en måte et spørsmål om, skal jeg sitte med turbomotoren? Eller skal jeg sitte med denne gamle potlegreia som ikke går så veldig fort? Og forskjellen mellom de er jo betydelig i forhold til kvaliteten på det som de spytter ut. Fra et sånn læringsperspektiv om å lære å bruke en språkmodell, så er det litt hytt og dyne. Men hvis vi nå begynner å tenke på det som et verktøy inn mot undervisning, så begynner forskjellen å bli betydelig i kvaliteten på dette verktøyet. Jeg holdt et foredrag for noen elever i videregående skole her om dagen, og de var jo litt trøtte i forhold til å følge med, men jeg begynte å snakke om juks, at hvis du først skulle jukse på noe, så er det jo dumt å bruke 3.5 turbo når du kan bruke 4. Og ja. Da våkna jo elevene med en gang, og da brukte jeg jo eksempelet på The Bar Exam i USA, ja. Som ChatGPT 3.5 turbo bare så vidt besto. Men når de fikk lov til å løse den med ChatGPT-4, så fikk en karakter blant de 10% beste. Mm. Så jeg tenker jo, og dette var jo en av tidligere episoder når vi snakket med Trond Ingebrigtsen, så var vi innom det også. Vi kan jo få liksom et klasseskille mellom de som har råd til å betale for språkmodellene, og de som må ta det de får levert fra skolen. Ja, og det er jo fortsatt et klassisk skille, det har jo alltid vært der. Et ressurssterkt hjem har som regel råd til å gi ungene sine noe mer enn det et ressurssvagt hjem har. Da handler det nesten bare om penger i den forstand. Så det blir jo neste utfordring på et eller annet plan. Jeg kan jo slippe sånn, til sånn mot slutten her, en litt sånn vill tanke, og heng med nå. OpenAI har jo nettopp sluppet tilbudet ChatGPT Teams. Ja, vi har ChatGPT Enterprise, men nå har de kommet med ChatGPT Teams, der du da kan opprette mange brukere som du har kontroll over, og der du kan lage, du får tilgang til GPT-4, det er jo et GPT Pro, eller ChatGPT Pro abonnement, der du da kan også lage disse nye GPT-ene, som jo OpenAI har stukket med som begrep, som er skreddersydde roboter som kan ting, og har fagstoff liggende klart, og er veldig gode til veldig sånne ting, og så kan du dele dette med teamet ditt. Og da koster det $25 i måneden per medlem i teamet. Og så tenker jeg, det er dyrt. Hvis vi tenker at hver elev i skolen skal måtte ha en ChatGPT Pro Teams-konto til $25 i måneden, så det er det ingen som gjør, tenkte jeg. Og så tenkte jeg et takk til. Men hvis det er en eller annen litt vågal skoleleder eller noe sånt der ute som tenker, ja, 250 kroner i måneden, ja, hvis jeg klarer å la være å betale for alt det andre jeg kjøper av digitale tjenester til elever, og sier at elevene bare skal ha ChatGPT Teams, og at det er den ene, de har ikke noen digitale lærebøker, de har ikke noe annet, da har jeg råd til 250 kroner i måneden per elev. For utfordringen er at disse nye GPT-ene, kombinert med GPT Pro, ChatGPT Pro, kan jo produsere denne typen lærestoff. En ting er at de er veldig gode på engelsk, men det er ikke verre enn å bare si oversett dette til norsk. Og så plutselig så har du alle de lærebøkene, alle de temaene, alt dette som for så vidt den rene språkmodellen mangler, som nå plutselig kan legges inn i disse GPT-ene, der de får fagstoffet koblet på, og der språkmodellen kan gå inn og ut av fagstoffet og hente det som trengs. Og plutselig så kan du da si at hvis jeg våger å erstatte alle de digitale lærebøkene mine,
med dette abonnementet, så lønner det seg. Pluss at alle elevene mine får chat og penger her. 250 kroner i måneden per bruker, en del. Men vi bruker en del penger på en del andre ting også, som kanskje denne ene løsningen kunne løst. Nå hiver den ut der, så kan den ligge og flyte litt, og så kan ja. Folk være veldig enige eller uenige. Jeg tror dette var en fin avslutning på episoden, ja, Odin. Nå vet jeg at i en av de kommende episodene, så skal vi gå løs på å snakke om at du faktisk kan sette opp din egen språkmodell. Og, ja. Og kjøre den på egne datamaskiner, og det jo en brandfakkel i forhold til eksamen i videregående, for eksempel. Men da setter vi strek. Er det noen siste visdomsord om de ulike funksjonalitetene til språkmodellen når vi toner ut, Odin? Ikke annet enn at det, vær var for hva som blir gjort i chatbotten før det blir sendt til språkmodellen. For det et spørsmål som jeg tror mange glemme å tenke på at det stor forskjell med hva chatbot du faktisk velger, selv om du har samme språkmodell i bånd. Takk for i dag.